Ralf Steen får ordet til en hyperkort replikk. Ja, jeg stilte mine spørsmål fordi nøyaktig de argumenter som Willoch i dag benytter mot den farlige sosialisme som Arbeiderpartiet representerer i 1977, den benyttet de mot for eksempel opprettelsen av Husbanken i 1947. Da ble det av Høyre kalt en nødsforanstaltning. Og man gikk imot opprettelsen av Postsparebanken, som er blitt den mest populære bank vi har. Det er det som er bakgrunnen. Dette er ikke nye toner fra Høyre. Det er i virkeligheten nøyaktig den samme argumentasjon. Man har benyttet imot framstøt som Arbeiderpartiets regjeringer har foretatt. Da har man utmalt hvilke forferdelige konsekvenser dette vil få for Norge. Så har man siden akseptert det. Og det vil vel ikke falle Willoch eller Høyre inn i dag, går jeg ut fra å avskaffe Postsparebanken. Willoch? Ja, dette er jo historisk sett fullstendig uriktig. Det som ble sagt om Postsparebanken var at den ville skade utviklingen av de lokale sparebanker, og det er antagelig riktig. Når det gjelder Husbanken så var det enighet om å opprette denne. Det vi har gått imot er klare sosialiseringsfremstøt, hvor det er lett å påvise skadevirkninger. Og fra den senere tid er det jo nok å vise til et slik tilfelle som statens distribusjonsvirksomhet for olje og bensin, som de taper en masse penger på hvert eneste år. Men ikke noe av det du har nevnt nå er argumenter for å sosialisere for eksempel forretningsbankene.